Min mor hadde vært ute på en liten handelstur med noen blonder og noe småtteri som vi reisendes dreiv med den gangen, da. Eller de voksne, og ikke jeg. Og hvordan dette hadde skjedd, det har jeg bare utsagn fra min mor om. At når hun hadde da vært inne i et hus, så sto det en bil utenfor. Og det viste seg å være da det vergerådet her i Ullensaker. Og de sa for så vidt ingen verdens tingen. De tok bare ungene og sparket denne barnevognen ned i grøften, og hun ble stående igjen der. Og ungene, det var deg? Det var meg og en søster av meg som ble tatt. Og den første som da skjedde etter at barnevernet hadde tatt henne når hun var 4 år, så ble hun da satt på et gamlehjem i Ullensaker. Og hvor lenge jeg var der, det kan jeg heller ikke huske. Men så ble jeg da bortsatt hos en familie på Sand i Ullensaker. Og Ullensaker kommune, det var jo noe som var noe av det mest beryktede når det gjaldt da de kalte for fattigbarn og loffere og tate. Så var det da noen muligheter der, slik så reiste jo da dette barnevernet rundt omkring om dag og natt for så vidt. Og tok de barna da som nærmest kan betegnes som de var vergeløse og uten lov og rett. Gårdbrukere tok vergerådsunger i forpleining, som det het. De fikk betalt en viss sum for hver enkelt unge. Essa! Kan du late? Jeg kan vel late han seg på gården min. Ordningen var lett å utnytte, og mange barn ble gående i skjult slavarbeid, uten mulighet til å klage. Retten til å gå fikk de først når de var myndige. Du, Kalle. Ikke så langt går vi til bord. Spise og drikke på ditt ord. Det er Gud til å lære oss i gang, så får vi mat i Jesu navn. Vær så god. Carl Wilhelm Johansen ble bortsatt på denne gården da han var 4 år. Stort sett så husker jeg at det var jo nok så mye arbeid da. Det var jo en stor eiendom, jeg vet ikke hvor stor, men det var så, gikk på poteter og gulrøtter og kål og forskjellige slike ting. Hvordan husker du at du ble klar over at det var forskjell på reisende og de fastboende, de andre? Jo, det hadde vi jo naboer da. De hadde jo da en tendens til å klage på dette hittebarnet, det som var bortsatt der. Så hvis det var noe som var gjort da, eller blitt bort en ting eller noe slikt noe, så var det jo selvsagt den tategutten som var bortsatt som hadde gjort det. Carl Wilhelm ble oppsagt fra forpleining da han var 10. Pleiemora skrev til misjonen. Da han var 4 hadde han lært å røke. Han er glad i sterke drikker. Det forsvant penger. Vi fikk klager fra skolen og naboer. Veien videre gikk til Elstad barnehjem den første krigsvinteren. Det her så ut som det skulle være en trivelig plass med stor bondegård, og det var mange kuer, griser og hester og så videre. Så det husker jeg godt. Hvordan ble oppholdet her? Oppholdet her, det var at vi skulle lære oss til å bli kvislings undersåtter på et eller annet slags vis da. Ja, hvordan det? Så da fikk vi utlevert slike solmerker som da de hadde som tegn da, de som var nazister. Og bestyreren her var jo en av de stornazistene i bygda. Ungene her ble jo oppdratt da i Quislings ja, hva skal man si da? I Quislings oppdragelse, om man vil det på den måten. Og at vi som da var av en taterslekt, så måtte vi innordne oss inn under det at vi var jo av en lavere rase og menneske. Det var det eneste vi ble lært opp det her på det hjemmet her. Det var ikke hverken skolegang eller noen verdens ting.